Det øves, flikkes, terpes og repeteres på Pink Floyds musikk i et øvingslokale på Hamar. Det ti musikhistorie bandet Shine On You er et tributeband til Pink Floyds musikk, og har en litt spesiell opprinnelse. Prosjektet er Pink Floyd selvfølgelig, og det, ideen kom med at jeg kom aldri på konsert mens den var live på 90-tallet. Så da tenkte jeg at jeg startet mitt eget, og så har jeg vært så heldig å få tak i kremen av musikere, ikke minst. Og ja, vi forsøker å holde oss til det originalstoffet deres, og vi prøver å bygge oss opp litt økonomi for å kan fortsette med enda større produksjoner. Det byr på mange utfordringer når lydbildet skal gjøres så likt om mulig det opprinnelige. Detaljene må tas på alvor. Jeg vet ikke om vi kaller det orkesterleder, men det er i hvert fall jeg litt ansvarlig da, for at vi skal ikke kaste bort så mye tid når vi øver. Det er liksom tanken. Men det er mange mann, og det er ikke så veldig komplisert musikk, men det er veldig mye detaljer som vi prøver å få gjort så autentisk som mulig da. Så problemet mitt, som jeg gjør veldig mye av syntlyder, og det var at jeg hadde jo ikke riktige lyder. Fant ikke. Kjøpte meg en dyr synt som jeg ikke nesten kan bruke, for at jeg finner ikke riktig lydmateriell. Så jeg måtte ut på markedet og kjøpe noe som heter for softsynter. Og det har blitt veldig bra, for det er fantastisk utvikling på det siste tida. Så nå har vi veldig autentisk lydbilde. Da. Det er det som er målet.